Die könnte aber mega Tristan so sagen. Also nee, ich kann den Sniper an der Bahn rein. Hallo, ich geh das. Oh, Elvre! Wo mit dem Bild kurz fahren, doch? Lägg att du bara lever matchen. Thomas och Karl. Det är Thomas och Karl. Det är de som hade en sen kväll. Okej, okay, förstånd. Varför Thomas och Karl? Hur är det bra? Krille macht sonst eine ganze Menge. Wir gucken auch so, was für ein Projekt ist. Hast du es ein anderes? Bist du? Nein. Helvete, du skal bare joine meg det. Vi spiller med Thomas. Thomas. Nej, han har faktiskt gått för år, men sen har han ett år. Han? Ändå mig, han är äckel. Detsamma är broren, han har tex. Fight, Jörgen. Ja, fight Jörgen är nog lite nionde klass, jag kan få det på sig. Sitter och kör traktor hela dagen lång. Och traktor är varje. Fan kan släppa en kraftig fis. Så är han nu drillad hemma. Tissen tar jag inte liten. Liten av paj. Jeg har streamt en venn, ass. Jeg har streamt en venn, ass. Satan, de var trash. De gikk fra to akkurat nå. Fruity boy, ikke? Jeg veldig sier at jeg har alltid i mitt liv vært bra nark. Er du som sier for? To live. Jævla gay! Så faen. Faen. Jeg ble faen pisst, Thomas, for at jeg døde.
det ner. Jag får snacka med Mikael Morgan. Ja, Jens. Jag sa att Morgan, jag vill snacka med honom. Helvete, jag ser på honom. Hey, you're good. You wanna 1v1 me? Ja, vänta lite. Kev Eirik Espe. Han skrev vår trash. Skulle sitta han 1v1 om idag. Jesus Christ. Jag hade lyckats sett för mig det. Oh, oh. Från tabba. I'm out of here. Den sniper var så så bra då, han stod liksom stille då. Nej, jag stod stille då. Du har autism, han stod ju fader stille. Spår om Thomas ska dröna. Ja, jag håller på. Ja, Thomas, ska jag få lade på den, vem ass? Ska jag få lade på? Nej, det där kan du bara glömma. Nej, är du inne nå? Morgan, jag har mer viewers än dig. Jag har 3, du har 2, fan bitch. Jag har 0 nå. Haha! Och det är du som ser på Morgan. Nej, Thomas. Ja, det är du som ser på. Ja, det är du som ser på streamen. Ja fan. Ja man. Vem har sången? Då har jag 3 viewers. Slitt løy. Nei, YouTube. Men jeg streamer det på Twitchen. Og jeg heter Face, jeg er ikke sånn. Gjør det med han. Ja, det er bare ikke grei. Det er en der inne, Morgan. Å, her er det som tar bare. Thomas, vet du hvem Eirik Espe er? Ja, du må vekk. Du må ikke ta den faen. Hva faen da? Du lander på meg. Ok. Jeg skal ha Thomas i morgen bli med. Morgan, nei Thomas, join. Morgan, den headshoten var ikke så bra, han stod på en måte stille også da. Ja, jeg er faen comeback bro. Ja, nå joiner du. Ja, men du får jo faen ikke en kjeks av meg hvis du ikke joiner. Ja, men jeg kan jo ikke invite deg, jeg får autisme. Invite meg da, nei, jeg vet ikke hva jeg joiner deg i. Hva med deg også? Ja, jeg innmøter deg og hoa tissen den. Bruk Renegade Raider med Black Knight Shield en venn, altså, så bruker du pickaxe. Nå er jeg abonnert, så det er jo. Man, ja, innmøter han. Ja, innmøter.
Er mein Nachtrun-Server? Helvete. Er mein Nachtrun-Mann, hans Server. Ah, Thomas. Ja? Er mein Nachtrun-Server. Ja? Mann. Skriv litt nå, den vem, ass. Ja da. Hva Ja, skin skal jeg bruke, jeg Thomas? abonnerte på kanalen din. Gå inn Jeg og se hva abonnerte på skin jeg skal kanalen. bruke. Gå inn og se hva skin jeg skal bruke, den vem, ass. Hva sa du nå? Gå inn og fette se hva skin jeg skal bruke. Christ. Ja, Morgan, jeg ble pissed, I går joiner. faen ikke at du joiner. Nei, det var synd da. Morgan, invite, nei, Thomas, invite han. Ja, nå inviter Thomas deg. Nei, hva faen da? Den dansen ekkel. For en gøy dans. Vet du hva? Jeg vurderer å bruke denne gleden her, den litt kul da. Hva faen? Men jeg tror jeg bruker den. Gå inn i spillsetten, hvem er det? Nei, faen, discrimination da. Christ, nei, hva faen? Jeg gidder ikke spørre. Ja, ja, jeg får siste, det her er gul. Oh my god, jeg har ikke sånn at jeg endrer deg. Bare giften min. Flink på en, den er. Spiller du på PC, Thomas? Hæ? Spiller du på PC, nå er det PlayStation. Spiller PC-en, hvem er det? Har du... Er det mor i sin, eller? Ja, men jeg skal kanskje få den gamle, for den er lege som faen. Eller, det er noen som skal fikse den, prøver jeg på. Den er lege så alt for mye, at du kan ikke spille. Jeg er så fattig, han får sny til en ny PC. Åh, oh, shit. Den gamle fanen. Ja. Nå er den i dansen drit. No shit, da. Så du søpte han. Du skjønner faen ikke den dansen. Du kan normal hele tiden. Ja, jeg vet det! Driller. Fy faen, vent litt. Jeg tror alltid at Janne kom bort til meg og sier sånn Thomas, du er mann! Hei, hjemme i natten, du er mann! Kalla! Det var navnet min, eller? Jeg liker at Janne bare kom sånn Thomas, du er mann! Morgan, hvordan ser du kommentarfeltet uten å være på YouTube? Morgan, hvordan kan du se kommentarfeltet uten å være på YouTube? Og er det bare trykker du peskjerne, og holder inn peskjerne, Martin? Kommentarer. Å, helvete. Jeg har ganske ekkel penger i grunn. Jeg går bare for å si. Jeg går der, jo! Jeg leger ikke, men jeg har sånn 70 penger, og det er ikke kos. Nei, nå begynner jeg å gå opp i 100. Jeg må komme med det du sa, jeg. Eller nabo-huset. Nabo-huset. Eller nabo-huset. Jeg synes det er mye lettere å gå inn på YouTube-kanalen min, og så går jeg inn på streamen min. Da er det mye lettere å se kommentarfeltet. Ja, men det er bare til å se jækken. Det er mye mer internt. Ja, men jeg ser ikke videoen, liksom. Jeg er bare inn på YouTube. Jeg har satt videoen på pause. Jeg har 4 viewers nå. Hehe. Ja, men pump you's mitt. Ja, Morgan, du må abonnere på min da. Så du får... Jeg har gjort det. Ja, men Morgan, nå har jeg 20 subs, driller. Ja, for jeg fikk om 20, da må jeg få en 6. Hvis jeg får... Ja, jeg får en 6, jeg tar den, ass. Nei, motsatt. Nei, fuck off, får en 6, eller jeg? Fuck off. Gi meg en 6, kjøp. Slapp av, det er 6 snart til alle her. Salan, i dag tok jeg båten min på lader, og det var stress.
Ja, jeg så det var så gammel trøkk eller noe. jeg måtte liksom kjøre den inn i hundre helvete, inn i de stropsa der. De får kille meg. Fy faen. Boys. It is Wednesday. Oh my! Oh, det var deg, Thomas. Jeg begynte å vite at det var deg, for at jeg sang en Renegade Raider, og Renegade Raider er dryler. Jesus Christ! Au, faen. Vi snart inn ikke meg, da. Vi får den ikke her. Å, faen. Ta finishen, jeg har vært. Fuck it. Nei, han ikke satt til noe! Jesus fucking Christ. Oh my god, for en game. 16 headshot damage! Da jeg gjorde en fett lår, jeg får kraftig tuss med. Dette var den første runden min. Ja, dette her med sikkert med 100 runder i dag. Hæ? Jeg har jobbet. Ja, jeg har kjørt. Du så ikke halsen min. Hvordan du så halsen din? Hvem er oss? Jeg var munkelen på fiske. Hvor var det du også fisket henne? På en måte når vi så kjenner jeg byer og sånn. Bak der. Hvorfor med byer? Ja? Det er jo rett med alt slå, da. Jo, for det er litt sånn... Helvete, Magna. At du ser den jævla høye toppen! Ja, det er ikke fint med det. Jeg har ikke følt det, kaptein. Jeg har ikke følt det. Hva fikk jeg stu, Hugge? Jeg har random. Har du den pickaxe, eller? Ja. Er det noen gale mann? Ja, han er ikke galt for svær. Nei. Tror seg selv om han er. Hvorfor ser jeg på det? Vet du hvem Eirik Dahlen er? Ja, han er på en trash. Han spilte multitasker. Ja, jeg har bomb i bånden da. Når han spilte på kontroller, jeg vant det. Han er jo faen ikke god. Ja, men han er god på PC. Oi, faen! Nei, han er jo verre på PC. Nei. Han er jo faen det. Han tror han er så god, og så faen han editer sånn jævla fort, så feiler han hele tiden. Ja, gjør det. Jeg kan editer fort på PC, men av og til så går det ikke. At folk helt blir glad når det blir raidet, da. Det er bladet at det skal bli raidet. Han er ekkel. Jeg håper han ser på streamen, så bare... Hvis Eirik Dahl prøver å raide deg, jeg. Hva sier du? Eirik Dahl kan ikke ta meg, for han suger. Ok, så Eirik Dahl prøver å raide deg, men jeg skal dra ikke hjemme ut igjen. Torpedo, helvete! Jeg får i faen den grønne pistolen her, henne. Du dryler opp i rulling! Jeg dryler kraftig før, jeg. Jeg har i alt mitt liv vært veldig bra med Norge. Og jeg fløyta til Norge for 4 år siden. Og du slurpa kok. Ja, jeg slurpa kok. Mordix innmøyte meg. Mordix? Mordix og Shadow... Mordix og Shadow... 29k innmøyte meg til Call of Duty 4. Jeg har ikke Call of Duty 4. Fordi at jeg har ikke gitt å kjøpt det. Han har spilt deg med Season 9. Han har sett deg før han spilt deg med Season 9. No shit. Eller Season 2 eller noe sånt. Men du trashet han, ass.
Og se. Nei, jeg er ikke det. Oh! Du er faen det, men du er mann. På helvete! Jeg er litt for kjølt, boys. Jeg har litt kakket stemme. Hoppa, du reiser tifepikken liksom. Ja, men tifepikken er ikke vanskelig, se nå. Ja, men det er ikke helt konfust, jeg. Det er jo faen best, det er noe lukse. Det er jo faen så vanskelig. Jeg har faen. Raupult, unge. Jeg har faen bare med stolen. Jobben. Nå tifepikker jeg ikke. Å, helvete, jeg snakker. Det heter ikke tifepikk, det heter fastpikk, by the way. Det er bare tifepikk som gjør det. Oi, da fikk jeg litt forhånden min. Jævla ned. Jeg har meg. Fy faen, Thomas, pass på, han der er sånn. Han der er dritgod, han er fake nå, så kjenner jeg lukket ikke. Jeg har en god, men jeg er røy. Ja, å, helvete, jeg er røy, og han er god. Ja, fuck off, Thomas. Jeg får lukta her, han er. Ja, fuck off. Titta. Jævla håp, altså. Jeg ble litt forbannet for det. Nei, kom ned her, Morgan. Nei, vent litt. Nei, fuck det, kom her, Morgan. Jeg kan se da, hæ? Jeg kan se, oh my god! Ja, men hold kjeft nå. Jesus. Nei, sorry, nei, smiri, nå du. Ja, jeg tar de. Morgan, jeg kommer fra. Sånn. Få den jævla. Hva med meg da? Ja, men det skal bli! Nei, ok, 20. 4. 11. Morgan, kom og vei meg. Ja, du tar han. Du tar han, Morgan. Åh, helvete. Jeg har ikke kjørt den her med, jeg er for det. Jeg har bare 7 skudd. Ja, jeg har 0. Oi! Nå kan du ikke ha meg. Nei, jeg har bare ikke kjørt den her med, jeg får kraftig fiks. Nei, jeg har faen ikke SMG eller noe sånt. Nei, det har jeg, men liksom... Jeg har balloons! SMG, så ble jeg pissed. Han lager det, jeg har han nå. Nei, jeg har bare 100. Jeg har big shield-telling, Morgan. Nei, Thomas faktisk, fordi at du popper ned til helvete. Det er en big shield-levende. Ja, men du har ett shield. Nei, fuck off. Nei. Den er sånn. Hva er sånn min nå? Han er den mest stryke du kan få. Har ingen shotgun han her. Jeg ble pissed. Jeg ble frustrated. Han er ikke i armo. Kom her med drønner der med. Kom da. Ha det, Morgan. Inn i ringen, drønner. Hva skjer med screenet mitt? Det var helt fucka. Eller hva? Ingen ser på. Jeg ble depressed. Bare legg det på MS at du streamer. Ja, men det er litt cringe. Det er sånn Benjamin er ikke bør. Men da får du følgere. Ja, men jeg ble jækla pissed fordi at jeg har shotgunner. Og jeg ble pissed fordi at jeg ikke har noen shotgun. Jeg har heavy shotgun uten shotgunner. Jeg skal legge den ut, du skal. Jeg har rift to go, og helvete. Ja, ta den da. Jeg tror zombie har litt rage, og helvete. Så han har drilt i gang på story. I'm going up, boys. Skal du holde? Jeg driller. Jeg joiner, man. Ja, jeg har blitt jævla zombiene. Vil du faen så slett hva tar? Morgan, nei, Tom. Å, her er folk! It is Wednesday, my dudes. Det er helt teamet med no-skills med kapper på. Jeg hittet med heavy sniper. Ja, faen, ta den jævla riftegående, da. Å, helvete, det går så nett. Satan, dette er hvorfor jeg hater deg med Thomas. Jeg kunne ikke... Jeg må ikke bare ta rift to go. Nei, du er ekkel! Helvrei! Ta selv. Jeg kan ikke rett. Og der er de. Nei, de er på deg nå nå. Jeg vet da, faen. Jeg er ikke god. Jeg dryller den kåten her, som jeg skal banke den nå. Jeg vet ikke om jeg skal få den.
Åh faen, du prøvde. Åh, du prøvde. Er du mad? Jeg får shotgunammer nå, ellers er jeg foran. Vil dere skal dø? Vil dere ha den beste skal dø? Ja, jeg har null! Jeg har null, jeg er over skyld, jeg ligger i knallen nå. Yes, det var mye! Tusen takk! Vær så god, men det var ikke flott. Ja, jeg klarer sikkert nok en fag med den, men... Det kommer ikke til å gå bra, da. Den slurp da, Thomas. Åh, helvore! Nei, det er bare den foran. Det er bare det skuttet foran. Kan jeg ikke få kjøpt med meg når disse bitches... Jeg har jo ikke! Hva var det til? Nei, jeg mener zombien, det er rolig kula. Åh, hva? Gjør meg at ingen av oss har kjøpt med meg. Det er provoserende. Åh, blå børs. Fucking Christ in hell, Oi. Du tar så hive granatene. Nei, fuck off. Åh, helvete! Du kan jo faen ikke få kjøttkenen av disse her. Oh my god, altså! Jeg ber bare mitt kjøttkenen. Er det så mye å be? Jeg har ikke smaget igjen, bare det her. Å, helvete. Bro! Oi, det er helt sykehus. Hva er det sykehus? Det var Floyd gangen super. Så jeg skrev sånn hype på Floyd i kjeften, sant? Så skrev jeg sånn, hey, Faye Jacobsen. Alle sammen hype. Åh, får de shotgun-kjelse? Yes, da er vi... Åh, den legendary bossen. I'm keen. Da har vi tatt zombierne. Alla frø! Jeg får de rocketsa. Jeg får de rocketsa, gjør det. Au, hva faen du... Åh, det er dumme verre. Nå, ikke så langt dumme verre. Hvor er det, vet du? Sånn. Åh, nei, nå kommer det mer zombier enn å drepe den min. Skyld på gangen. Nå, rocket. Åh, de to legger faktisk. Åh! Helvete. Åh, det er du som er med på. Jeg får de rockets, så jeg banker de, Thomas. Thomas! Homo! Fire rockets her! Åh! Jeg har maks, kom jeg på. Ta de igjen. Ok, ta de. Åh, den grenade-launchen, den er kul. Hvor er maks? Jeg... Nei, kanskje. Jeg kan ikke ha is. Har noen briller med kjøkken her. Nå, faen, så tar jeg ikke gå! Ja, kom! Kom, ta rift og gå! Er du fan gay? Nei, jeg er ikke død, du! Nei, ikke egentlig. Nei, ikke heller. Nei, asså, det er faen. Å, fy fin, jeg har 48 zombie kills. Nei, jeg har 44. Jeg har bare... Hva? Og her er det for? Ok, hva sånn? Hvor? Oh my god, hva som skjer her? Dere, noen har fucket opp dette huset! Det er en hacker i lobbyen! Det huset der er fucked up! Disse her hacker! Oh my god, de hacker! De har ødelagt et hus der borte! De har ødelagt et hus der borte! Morgan, de hacker! De ødelagt den fine factoryen der! Med speks etter de, med speks etter de! De hacker, for de ødelagt den der hacker. Jeg vet ikke hva det er. De ødler faen noen trash her. Ok, nå lyver jeg. Ja. Nei, men se på de. De har ikke jo. Nei, fuck de.
De fucka på din bygning da. Christ. Hvem de to folk som satt på streamen med? Nei, fuck off da med. Vanlig. Nei, da har de tre, altså. Ikke faen, så spør de tre, altså. Jeg vil bare rette av en spil. Kan du live en vei der? Jeg vet ikke, jeg gidder ikke å spille noen PC-folk. Nei, vi kommer i PC uansett. Samme om jeg leder, eller hva faen? Det er større sjans å få PC-spillere her, men. Ja, boy, jeg er litt drit her da. Og dere vet han ene der. Han mister ikke damage av stormen. Jeg blir redd for det, liksom. Sagt han. Nei, asj, jeg klarer ikke den der. Du ikke liker. Du bare liker vann i is. Jeg ble pissed fordi jeg hacket, for når jeg landet på en av factoryene, så ble jeg glitset. Det var ikke som om jeg hang fast i factoryen. Og så ble jeg faen eid, fordi at jeg ble, ja, brekket. Ja, det var i hvert fall en bygning som helt fucked det. Nei, vet du hva, jeg bare tar meg ikke for støv på den jævla gruppen. Nå er det bare ble med den taba-gruppa. Faen enda. Morgan, hvordan vil du ta av varslinger? Hva er det om meg? Sånn som det kommer opp i sånn, nei, vet du hva, jeg bare liv. Ditt, så, ja da. Jeg stikker! Eirik Dahl er live! Oh my god! Skal jeg se på? Ja, jeg ser på den som snakker som streamer, så sier jeg sånn right, eller right. Så er det Eirik Dahl, du er trash. Som har 1v1. Du har 1v1 hos Salamander, driver og Jakobsen. Som er faen gøy. Og så sa jeg at du er så jævlig gode. Han satt så veldig faen. Jævlig feil. Yes, en crossbow! Akkurat deg vil ha i nærkam. Å, jeg går. Crossbow er faktisk ganske bra. Jeg tror at jeg er noe. Crossbow faen trash, gutten. Har du sett når Lloyd er faen som skjer? Å, det er helt fikkert! Ja, faen, han har fått treff. Ja, Sara kan jo ikke klippe noen enn seg selv. If you know what I mean. Husk du bare hele driten av. Skrevne driten. Heina Taiwai-håret, rett da. Heina kineser-håret. Faen. Heina dildoen. Å helvete, det er noen der. Ja, no shit da. Men jeg har fortsatt den fucking crossbowen. Nei, jævla fotballskins. Fuck you. Hva faen? Har one tapet meg med double barrel? Heft. Jeg er så lei av de der hekkende fotballskins, så jeg får nesten krabbe. Nei, fuck off! Slutt å fette taget meg! Jeg får fader kraftig autisme. Yes, en grå pistol! Hvor tar han som tok meg det? Nå skal jeg da bruke det. Ja, men jeg har en crossbow og en grå pistol da. Det er for Nei, du skal jo ikke... Du gutten min! Vent litt. Jeg har! Jævla gøy. Jeg får den double barrelen, du! Nei, nå får jeg noe koselig ut der. Satt da. Å, jeg tar med kit. Nei. Å ja, faen. Det tar du faktisk. Fett, det er ikke sånn at du trash da. Tweet, hvor mange setter nå? Satan! Se for, jeg er jævlig mye lag. Jeg bare gjør sånn, det er litt løy å gjøre sånn. Ah, let's fuck these guys in the head. In the ass.
Ja, jeg vet jeg suger til å bygge nå for tida. Jeg har ikke vunnet noen gode dag. Ja, I know. Jeg har kanskje skilt heller, vet du. Nei, hva tror du? Oh my god, jeg får litt lag spikes nå, så er ganske provoserende. Kom on! Jeg vil ha på noe annet, så gi meg den en annen, for helvete. Gi meg noe annet. Jeg liker ikke den Ålesund-dialekten de... Tror han faen jeg kan... Det er fort! Oh, jævla fotballskin! Jævla rompig! Jævla fotballskin! Åh, oh, faen, gis det! Nå er det noe! Faen, du killer meg! Jeg får den bolten de kom, da. Åh, jeg får den gå og slå i hjernen. Nei. Jeg vet ikke, når jeg har lyst. Åh! Nei, når jeg har lyst, det er... Vegard har en ekkel. Nei, du sier ikke det. Han røyker. Jeg vet jo det, da. Om han er for en ekkel! Om han faen tror han kan no-scope på meg, når jeg faen buta internettet hans. Christ, for taver. Og så var det ingen som så på når jeg gjorde det. Jeg var pissed. Jeg ble depressed. Jo, jeg ble bryt over henne. Og så må jeg snakke med mamma. Morgan, få faen ljus over til meg. Aie. Ja. Aie, du tar faen og spiller på Builder Pro. Nei. Se på streamen hans. Helvende, du går så kjapt til... Du går så kjapt til... Fatt. Eller er det sånn det han var på sist, der begynner han igjen? Hæ, hva mener du? Nei, han er comeback zone din, sant? Ja. Der han var på sist. Liksom hvis du var på trapp sist, og mannen fortsetter der på trapp. Eller trapp, så. Ja, så hvis... Eller av og til så bare han risetter det vei, så er det ganske provoserende, så virkelig det. Så jeg bare holder med trapping. Faen, jeg har ikke nok match det. Alle vet hva faen vi er fra trash. Jeg greier til med å ta den i 1v1. Ja, og jeg tar deg i 1v1. Morgan, se her. Dette er hashtag comeback, bro. Jeg ville bare ta trapp, vet du. Nei, faen. Ja, jeg kan gjøre alle metodene, sånne greier, se. Jeg klarer den der når du bygger trapp først, og så gulv under. Følg med nå. Og så kan jeg den der, se nå. Se nå. Se nå. Og så er det et gulv under det, og så nå gjør jeg den andre metoden. Så, og så skal jeg gjøre den siste. Se. Den er sånn her. Sånn her. Det er bare kommet på best. Jeg synes ikke at folk kan bare leve med det. Åja. Helvete! Hva faen skjedde det egentlig? Begge også ble bare eid. Ja, men begge var one hit. Nei, jeg hadde bare 30 liv. Hva jeg skulle gjort? Faen, helvete. Aie? Jakobsen? Ja! Jakobsen. Alle tar på random, Carl. Nei, det er jævlig ork. Ja, jeg er for random på alt. Skal vi se hva jeg får da? Ja, ro. Jeg må ikke få noe sånn shit. Nei, jeg kjøpte den emoten der, faen. Yep. Stop to look in the...
elsker det. Å, oh, jeg ser på skinnet mitt. Ja. Å, ja. Faen, røstler. Ta en kjøpt test. Jeg fikk fem børster. Klem, klem pungen din til han begynner å blø. Nei, faen. Vekken! Klem ballene dine til det er klem de til det, klem de til det blir blå. Kevin som ser på meg, faen. Han er dryler. Klem ballene dine. Hei. Våga, nå må du ikke være perverse. La det til på dødmos, men du kaller det for kukmos. Ja, det kaller vi for... Åsmos! Nei, Åsmos må du faktisk ma han da, kjørte jeg. Faen. Selv om jeg er på Tottenham. Ja, Tottenham er faen trash, jeg kan ta seg selv på tissen. Og du er ekkel, Thomas, så gå fra meg. Å, jævla gay! Åh, det var heldigvis en... Du er jævlig gay, så gå fra Manchester United til... Arsenal, shit, ass. Så. Nei, det er jævla editing til deg i frem til å få kre... Åh, sånn. Åh, pistol! Åh, god! Takk ut! Bolt suger, ok? Lurer det. Right! Den går, den går, den går. Look now, look now, look now, bitch. Jeg trodde eksplosivt hadde blitt buffet sånn at det går gjennom vegger. Nei vel, fuck meg da. Åh, shit, mann! Jeg knocker en. Oi, det har jeg aldri gjort før. Hvordan knocker han da, gutten? Det var en heftig quickscope. Ja da, jeg vil se han på replay. Jeg har bare personen med Bolt, det er jævlig irriterende. Oi, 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 ja, absolutt. Han finner ikke meg! Ja, men jeg kan jo faen kjempe deg. De er så fette nå! Han har 7 liv igjen! Jeg får faen kraftig autisme. Jeg har tactical. Hvis det er et våpen jeg hater med tactical, så er det egentlig ingenting. Jeg liker faktisk pistol bedre. Skal jeg være helt honest? Pistol er drit. Nei, det er faen grå tax og trash. Nei, Borgard, du er ekkel som beile. Du, grå pump er bra, men grå tech er bare... Nei, jeg ville mer tatt en vårstuk og spørt meg. Nei, Morgan, slutt å be! Hallo? Hallo, hallo, det er det ikke ser. Faen, man. Nei! Hvorfor? Nei, Morgan, viewer ditt på den der ekle greien, hun er et fucker. Hva kom til oss? Kom så til Magnus. Helvete, Magnus. Hvorfor er det mest stort til Ølmosang, da? Hva skal du se? Jeg går ikke sånn til. Jeg går på Ølmosang. Ligger det bare stå helt i rås? Å, herregud. Det er masse. Hva kjeft har jeg? Det er Sebi. Sebi mann, da. Ja, men... Ja, sniper du den om, ass! Nei, jeg må bare gjøre noe, jeg. Du får skjøn. Å, faen, vent litt. Kom an! Kom, Tomislav, jeg vil... Ja, du stemmer nå. Å, hva skal du stemme nå? Ikke morgen. Ja. Ja, men hvordan skal jeg få på slaget? Ja, du kommer ned. Bort deg. Nei, bort deg. Jeg bare ikke hører til mange som skal på deg. Ja. Ta det. Jeg tror jeg var blært. Hva må jeg gjøre nå? Sa for Thomas, vi driver da.
Det burde hette Thomas Dryler. Morgan Tifi-puten, lesbien. Hallo. Morgan, jeg banker deg. Gjør det, Morgan. Do it for the content. Han biker bare, da skjøt. Nei, men bare gjør det for deg. Nå, faen. Nå gjør du det. Ellers bare banker deg. Gjør det! Morgan! Twist! Jeg liker at det bare går en person der nede. Han rett bak deg. Ja, ah, jeg var greit til. Satan, han ble rapet. Helvete, Magna! Thomas! Hvordan spåner bare? Han spåner sånn greit, det er bare noen, ass. Jeg stikker! Gjør du ikke? Jo, ha det. Nei, faen, Thomas. Fuck han. Ja. Satan, helvete. Thomas. Nei, Morgan. Faen, jeg hadde møtt det. Åja, faen. Hva er ok, en driller. Ja, nice. Bjørnene lever før. Hva er det? Det er en bimmer som vinker til meg. Jeg vet ikke hvem det er engang. Satan. Han heter Ånd og Somper. Nei, jeg bare kødde. Jeg vet ikke hva det er. Jeg vet ikke hva det er. Hva er autisme? Åja, faen. Vent litt, jeg må bare drille på min øye. Jeg skal fette alt i forhold, fordi at det er kos. Jeg kan ikke ha leider enn de forhold. Nei, hvem gidder det? De har faen autisme. Satt, det er en masse veldig. Nei, så ble jeg det. De får skinne. Jeg får krolls. Og så bare deleter jeg alle disse dreddansene. Sånn, faen, så trash. Jeg får autisme, for disse dansene er suger. Jeg har en høy mapping-danser, men alle trash. Ja, kom an, bare... Ja, jeg holder jo på den, din kumla. Tenk, hva du... Ja, jeg har jo faen gjort en venn, ass. Det er en sånn en gammel slovakermann som skrev melding til meg. Mikael. Jakobsen i 300. Ja. Satan. Henge han. Vi... Nei. Ja, faen. Jeg har sånn litt streng rett for å si at ballene, eller? Hold ikke. Ja, så sa han det. Hvem er det? Streng, ja faen.
Nei, dette her blir bare gale. Og Mikael, om jeg har deg på Snapchat eller noe, om det du setter AA, Mikael. Og så heter du Pix noe. Å, helvete. Jeg ble litt skremt. Du er litt skummel. Nei. Jakobsen er bare sånn 0-4. Jeg er 0-4, han hunger. Du er bare sånn 0-6. Fuck off. Åja, faen, jeg har 4 kommentarer. Hei, oi, står det faen. Driller. Pistol er faen ekkelt. Men det er bedre enn grå tech, da. Dildo. Ydmykende. Nei, fy faen. Hvis han faen finner ikke meg, da er han jævlig ekkel. Han der er faen ekkel. Satan. Hvis du dør nå. Hva faen skulle aldri skulle du gjort? Lige at du spiller Trove. Jeg skal gå ned og hente meg en Pepsi, selv om jeg har 3 pack andre Pepsi her i dag. Helvete. Trove, faen trash. Trove. Trow hashtag i rosa dildo. Oi, dryla. Jeg var i level sånn 20 på PC. Jeg spilte Trow hele tiden. Jeg spilte Trow hele tiden. Faen, dryla. Vi tar og spiller resten av ettermiddagen, faen dryler. Hei, alle gutten min. Hva gjør vi? Det er koselig det. Og du er sånn tillatt at du kan snakke på stream. Helvete, du er mann. Mikael, du er tøyger i dag. Hvorfor livet du bare tidligere i dag? Du livet jo game. Jeg måtte beskytte deg for 4 folk, og jeg greide å ta alle. Hvem er Mikael? Du faen har ikke tillatt stemmen din. Faen gjør det. Nei, jeg er på streamen, men jeg faen hører deg ikke. Jeg blir pissed. Jeg blir depressed, sorry, men... Jeg har faen 5 viewers. Helvete. Hæ? Oi, nei, men jeg har nettopp startet den kanalen, for før så hadde de sånne cringe videoer av sånn, ja, skumle natten i år og sånn, så jeg lagt de sånn 2015. De var... Du, Mikael, Mynatoren har skrevet på streamen. Vet du hvem Mynatoren er?
Han är fan legende. Vad sök på MA. Dere, sök på Sunday X The Ukrainer, då ser dere hella cringy youtuber. Dere, hvis dere har lyst til å se en som clickbait med de jævla unge like, så må dere søke på LA. Nei, da må du søke på Morgs. Ja, fy faen. Oh, helvete. I spent 24 hours in my girlfriend's house and she didn't even know. Men egentlig så noe bare at... Han er faen ikke vunnet henne. Sånn, ja. Flink ut. Nei, gå i trappen. Nei, fy. Har du da? Ah, tillit stemmen din, Dornon, ass. Faen, jævlig. Ok. Nei, nei, det der kan ikke skje! Du blir for tryhard, så tar de der taberne der og tar deg. Morgan, jeg kikket han 20-20-20. Da er han 20 liv igjen. Der er compacten, men helvete. Det der var tryggende. Nei, fordi compact suger kanskje. Der er han, han er jævlig low. Så er det, han hadde 20 liv. Fucking quick match. Jævla bullshit. Jeg ble faen pissed. Jeg ligger... Nei. Hvorfor skal jeg ha nokt han? Din kuksuppa. Ah, my natter lo av meg, faen. Det er ikke greit. Fuck deg, Emma Nathan. Eller, My Nathan. Eller, Emma, den transseksuelle fanen. Nei, han er man. Ikke plage meg, My Nathan. Han er man. Han er faen best i kort. Er det løy at du gir opp? Du er bro, men han går alltid etter deg. Så er han sånn, jeg er sterkere enn deg, så hvorfor prøver du på? Så er det bare, jeg vet det, så slutter du. Det er jævla frist. Bare fortsett. Han liker å banke folk. Jeg kjente ikke en fucking stritt av det du sa, men ok. Jeg må ikke følge med. Det er ikke jeg skulle ha bank. Passing for like in the kitchen, that's what I mean. Og helvete, Magnar. Lykke til med å lage den presentasjonen. Nei, jeg ble jævlig pissed, Mikael, for jeg hører deg faen ikke. Jeg hører bare en liten stemme av deg. Hvis det gjør det da. Tydelig at stemmen er blant der, skal vi se. Nei, Morgan, nei! Justere mikrofonen din, jeg skal just... Å, faen. Jeg skal justere lyden din høyere opp, Mikael, for du er faen mann. Ja? Mikael, du høres sykt ut som Mikael og Marius. Dere, alle dere har like stemme. Jo, faen. Langt ifra. Ja, men Marius har litt mer sånn bondedialekt, eller sånn fagnedialekt. Du vet jo faen ikke hvordan fagnedialekt er. Jo da, jeg vet alt, gutten, men jeg har ikke det, faen. Åh, Emma i Nateren sier vi skal spille opp fordi fredag den 13. spiller. Ja, men Emma i Nateren, faen. Jeg har ikke giddet å kjøpe den, fordi at jeg har ikke nok gigabyte på Playstation, men... Kjøp, det er gratis på PS Plus. Jeg vet jo det, du er en venn, ass, unge. Jeg har fått en kommentar til Sata. Nei. Nei, jeg har lastet den for lenge siden. Ja. What? Nei, ja, men jeg har ikke våpen heller, du er en dildo. Du, han er one hit uten våpen også. Ja, jeg hører at han ikke har våpen.
Nå kan jeg komme og voldta han. Det gir så mye mening, gutten min. Ja, du på en måte det. Faen, jævlen brukte opp alle bunchene. Satan! Ja, jeg gjør litt sånn. Nå skal jeg gjøre glitchen, pylmann. Ah! I'm fucking out of here, bitch! Nei, jævla gay. Faen i helvete. Gary! Ja, men jeg har ikke sjans nå, faen. Jeg får faen autisme. Jeg har 6 viewers, helvete meg da. Game is shocks gaming. Det litt løy at han sier trash. Skal sitte han vombo an av meg. Det hadde vært litt løye. Game is shocks gaming. Han er such a loser. Nei, det ikke deg Morgan. Jeg har 7 viewers, så hadde de fan med han. Skal jeg bruke musiktastaturen mitt? Faen, det kommer til å gå til helvete. Ok, jeg kobler de. Faen, helvete, det kommer til å gå til satan. Ja, men du viste alt i morgen. Samme hva faen. Ja. Du spiller jo faen ikke Roblox, da. Nei, men Roblox fan på innen. Ikke må på Roblox, det fan på innen. Roblox fan på oss? Ja. Nei, Morgan trykker ready for jeg kommer hjem til deg. Og det vil ikke være en kjekk velkommen. Jeg laster bare der kjøkken. Ja, fuck off med deg. Nei, nå jeg på musetastaturen, der jeg trash, så legit. Jeg kan bygge, men da jeg på en måte, jeg pleier av det å scrolle. Det er litt løye, fordi at jeg kan egentlig ikke trykke på tastene, for jeg suger. Men jeg klarer faktisk å bygge litt, men nå tror jeg får input blocked på grunn av at nå er vi på Playstation-server, og det provoserer meg hvis ikke. Da må jeg spille på kontrollen denne matchen. Please, ikke skje. Ok. Satan. Helvete, Magna. Jeg har sånn mekanisk tastatur, sånn ADX, som lager en helt jævlig lyd. Hør du? Der, du synes du krøllet en sånn godteripakke. Nei, input blocked, faen i helvete. Nei, jeg fikk input block fordi de trykte rent i med kontrolleren. Jævlig piss. Jævlig. Og du kan spille show på musetastatur, helvete. Det er jo luksus. Salam, du er man. Rip, jeg har bare 4 viewers. Jeg ble pressed. Jævlig ledelig. Står i beina mine. Faen, jeg ble pissed. Nei, han er autisten. Jeg skal faen ikke ta det blå huset. Morgan, nå kommer du en helvetes fart til å hjelpe meg. Åh, yes, grå pistol. Jeg har faktisk begynt å bli litt in love med den, fordi at jeg har klart en ny taktikk med den, sånn at jeg bare gjør sånn. Blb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 l
med. Duo? Ja, jeg tok en duo. Jeg tok en hele duo med en grønn pistol når de hadde masse sånn double barrel shit.
Nei, det er ikke min feil, Morgan er autisme, sier en hei, det er du. Ok, fuck den pistolen da. Oh, helvete! Helvete! Nei, Morgan, du er fucked, bare sier det. Å, faen. Å, autisten er her. Ok, jeg skal ikke spøke med autisten. Bitch, hør her. Han heter Paul Pogba. Du er i hvert fall ikke Paul Pogba, den taber. Faen, kommer tryhard med safe, vet du. Åh, oh, faen. Hva det var? Kalinka, kalinka. Fuck you. You're a fucking cunt. La meg faen poppe dette medkittet din niggertis. Hva? Hva satan, Morgan? La han faen oppe her. Nei, jævla bra spill! Nei, vet du hva jeg får faen kraftig til? Nei, fy fader. Jeg tror han har AIDS på tissen, Morgan. Ja, det var kos. Nei, hva faen? Ja, det var kos, Mikael. De kan sikkert treier til å komme til å gå på utsiden. Hva faen skjer her? Åh, jeg kan gå på utsiden, helt ærlig. Jævla editing delay, Jesus Christ. Hvor er ballongfaggen? Så. Hva ble jeg opp? Jo, han heller ikke. Åh, jo faen. Det var han som jeg fikk loadet. Jævla gøy. Ja, jeg driter faen jeg kan ette. Nei, fuck Lingers, de suger. Hater de ble etter i season 3. De skulle blitt etter i en annen season, fordi de var jævlig provoserende i season 3. Nei, hjelp meg, Jesus fucking Christ. Yeah, jeg har små mats. Er det faen to nå? Nei, det er faen en. Bygd og den omse. Kan jeg explaine hva faen det var? Jævla gøy. Ber han bare. Jeg går på siden. Ja, fuck det da. Bitch! Laser! Later, bitch! Ok, faen. Trove, jeg husker det. Jeg elsket det spillet. Det var sånn elsk. Det var ganske koselig, egentlig. Kos. Det var veldig trist å høre.
Jeg ser altså sånn jævla creepy clone, bare sånn, kom nå, gutten min. Det ikke farlig, å faen. Veldig bra aim her, Anne. Ja, fuck off med lyden, Janne. Jævla lesbien. Jeg ble litt depressed der. Ja, altså, fuck han som spiller med Rom Jutan. Det ikke min for han sånn en araber mitt. Min for noen sånn jævla raper meg. Faen i helvete. Jeg blir deep breath. Han hører faen dildo i dette spillet her. Og så en gaber der oppe. Han her står sikkert bare camper, men... Hva faen? Jeg trodde delay hadde blitt nerfet. Nei, fuck det da. Hold kjeft, jævla! Jesus Christ. Nei, dette er jævla editing delay i form til fotisme. Å, herregud. For et fint forhold. For en nasty unge som bare står der bak og bare... Ja, men det går. Ååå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 
Satan! Vi får fan en kraftig AIDS. Jesus Christ. Ja, no shit, och det trumpetroll. Fuck crap, no. Ja, no chef. Ah, som har mett seg. Nei, jævla tryhard, fuck you. I'm fucking out of here, you bitch. Ta med den. Ikke bruk. Nei, men hunting rifle er litt trash. Kødda, det faen er best av åpne på spillet. Det er super ikke mye på pika. Ja, ro. Her får jeg en slør. Fuck i helvete. Jeg tar faen pump i stedet. Ja, fuck. Jeg liker double barrel bedre enn pump, men jeg følte for pump nå. Actually, jeg ble pissed. Jævla julaskin, fuck you. Det er jo faen julaskin det, du har Alpinel. Det er Aces, eller hva det heter. Asian boy. Jævla gøy. Åh, Vebjørn og en annen taper holder på i kommentarfeltet, det er litt løye. Morgan, sier han, sier til Vebjørn at han er retard da. Åh, jeg er jo retard. Vet ikke, kanskje. Nå skal jeg spørre på mus og tastatur, jeg er trash da, ok, just saying.
Jeg er for faen kraftig AIDS. Jeg er sikker på at det ikke var bra, men han ble mishandlet når han var liten. Jo, han er sikkert sikker på det. Ja. Men nei. Men Igo var jo drivkoselig da. Kos. Nei, ikke Stian Lillegård. Stian Lillegård er ekkel å si sånn. Jeg vet jeg fikk med Venke på onsdag. Ja. Ok, jeg har byttet keybinds mine på musetastatur. Jeg var faktisk litt brukelig på musetastatur, men nå... Ja, faen, jeg har fucked opp hele dritet, så ja... Jeg er trash. Nei, jævla drit. Jeg holder på å flytte denne helvetesledningen bak skjermen min. Jævlig provoserende, så den faen står midt i. Du, Morgan. Morgan. Ja, han er ferdig om innen halvtime. Morgan. Sant Vebjørn er ekkel. Men det, jeg har jo dårlig internett også. Nei, han er kjekk. Jo, han er faen det. Legoland, ja. Skandal, ikke det Vebjørn gikk. Nei du, jeg har ikke hørt det på internett. Jo, jeg var på hurtigbåten, hva til faen ser YouTube? Det er jo driller. Skal faen gå. Da må det bare være deg. Da må det bare være deg på den båten. Nei, jeg er trash. Nå var alle satt, jeg er trash på musetastatur. Sensitivityen min er helt fucka, jeg bare sier det. Jeg suger på musetastatur, helt ærlig. Hvor kan jeg gå inn på streamen min, og så ser du når jeg prøver musetastatur? Hva er det? Hekka! Jeg får ikke... Ok, hvordan bygger jeg? Ok. Ok, å faen, jeg klarer å bygge. Å, helvre. Helvre, Morgan. Jeg har skapt et mesterverk. Au, fuck off. Jeg klarer å bygge, faen. Wee. Ok, nå dryner jeg musen min på 100 helvre sensitivity. Se, faen, helvete. Nei, jævla gay. Satan. Feite jævel! Nei, nå har jeg faen ikke mer ammo heller. Helvre. Kanskje det var zombie der? Jeg må tisse meg. Nei, hva som skjer? Jeg er så fett i trash. Gitt! Gitt! Å faen! Hva skjedde? Vet ikke. Jesus! Nei, også, jeg er vant med å plukke opp ting med E-en, men nå har jeg det på V-en. Faen, jeg løper det. Ja, vent da, hun har tissen den. Nå feiter jeg en! Oh my... Nei, jeg er ikke fett med crash på PC, jeg bare sier det. Jeg er helt ubrukelig. Ja vel. To is. Ah, han er ikke så god, det er bare at jeg spiller. Hadde jeg vært på kontroll, hadde jeg fann det. 6 damage, ja vel. Morgan, jeg er... Jeg holder på flatere. Åh, Leif Jonas så kom inn her, han er i Aro. Jonasen, jeg var faen på musetastatur og noen, ass. Faen. Nei, vi kan ikke spille Playground. Vi spiller normalt og eier små unger og danser TKL på det. Nei, men da tar jeg solo. Ja, nå kobler jeg ut musetastatur. Fuck det.
Jeg har ikke bruks for det. Ingen liker det. Det trash. Og kontrolleren min funker tydeligvis ikke. Nei, ikke egentlig. Kanskje? Mikael, du er på offline-modus. Ja, det er han faen. Han er ikke. Du er faen på offline-modus. Åh, Knud, pulden, stud. Så faen ha. Nei, ikke Playground, Jonas. Fuck off. Knud? Det er Knud, den stud. Ja, han blir voldtatt. Jonas, han klarer ikke å skrive en gang. Jenny er kommet opp. Åh, faen. Nei, nå livet jo jeg helvete. Det er noe galt med den kontrollen jeg bruker. Hvis jeg bare scroller en gang ned, så går den faen helt ned. Ja, men du er ekkel som ikke har online på. Så er jeg med. Faen, helvete. Morgan, join meg den hvem, ass. Jeg har 89 av joining-systemet, det er faen trash. Nei, nå kan jeg faen ikke joine deg heller. Nei, dette spillet her er autisme, ikke sant, Michael? Alle. Ja, det funker i hvert fall litt brukelykt. Ja da, nei. Jeg er faen trash på Playstation, jeg har ingenting. Jo, jeg har en gris, eller hva faen, som flytter meg hele tiden. Åh, oh, helvete. Jeg har noe regnby på PC-en. Da hadde jeg masse sånn. Jeg var liksom dritgod når jeg spilte det på PC. Så bare elsket Chrome-musikken, så bare hadde jeg den på fullt lyd. Helvete. Med stemmen min i chill playlist. Ja, men jeg finner ikke troven her. Jeg tror jeg har slettet den. Jo, jeg har hatt det. Bare gå inn på profilen, men. Hvem har sunget? Men jeg slettet det, tror jeg fikk ikke noen gigabyte. Faen i helvete. Ja, men jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Jeg har Farming Simulator, Grand Theft Auto, Call of Duty World War 2, Call of Duty Black Ops 3, Rainbow Siege. No shit. Jeg har også streamet, men det er jo Fortnite-content, homo. Så ja. Den dansen her er ekkel, jeg kjenner ikke å få kjeft den egentlig. Koselig. Nei, jeg orker ikke. Det ble, når jeg gjorde med mens jeg lastet noe show, så ble nettet helt fucka, fordi at når du lastet noe sånn... Slutt den jævla streamen, du. Nei, uff, det gidder jeg ikke. Nei, Morgan, join med din hvem har sunget. Jeg knuller tult, så får du en stull. Ja. Vurdere. Ja, Morgan. Jeg vet ikke, men jeg var på en ganske god bane, sånn der det var jævlig vanskelig. Jeg ble foran hele tiden. Åh faen, jeg klarte å joine deg, Morgan. Liv. Jævla gøy. Helvete, Magne. Jeg kan gå inn på Trove min på PC, for nå har jeg fått Steam-brukeren min tilbake. Det har det. Du, Mikael, har du kjøpt Black Ops 4? Nei, jeg Black Ops 4 er trash. Men det der HZ1, eller hva det heter? HZ1, eller hva faen det heter? Det var trash. Ja, det var faen trash. Ja, det er faen hos. Ja, no shit, for faen.
Det är inte Kuskus. Ett dam. Vilken är du? Det är Star 6. Sex. Nej. Ja, helvete. Nej, ballerina, det fan dig. Jag får med en röd kräm nu. Helvete. Ja då. Jag så bara gummer du i hela packen. Bara... Okej, på alla replays replayer mina så har jag 12 kills, 10 kills, 10 kills, 6 kills, 9 kills, 10 kills, 6 kills och 12 kills. Det är alla replays mina. Kostlig. Låt mig bara starta den här fucking strege PC:n. Han kostar 14 000 och jävligt trash. Han får bara jävla Norton-uppdateringar. Satan. Jävligt trash PC. Nokia er kjempebøy. Jeg husker når jeg ikke første så hadde jeg Nokia, så heiver han alltid i veggen. Jeg ble pissed. Ja, jeg har så Samsung Galaxy Young 1. Jeg har ganske sånn jævla Samsung Galaxy Young, og så smadret jeg meg slegger. Etter jeg fikk iPhone 4. Jeg har Robocraft også. Nei, hvor troven min? Jævla drit. Jeg finner ikke trov. Hvis jeg går an på streamen. Og meg og deg kan møtes i samme lobby, Mikael. Men hva faen, der er trov startspill. Jeg har det på pøsen. Hvorfor vil ikke PC-en min starte, Trove? Det er jævlig triggerne, ass. Jeg vil prøve å møte deg i samme lobby, det er bare jævlig løye. Jeg var sånn syk god, men jeg lagt en ny Steam-bruker. For jeg, ja, den, jeg må starte hele på ny, fordi at det er den andre Steam-brukeren min. Jeg skal ikke passe på, sånn at jeg er ny. Og så bare fant jeg opp et navn. Jeg gadda ikke slide sånn jævlig lenge til et navn. Så jeg skrev bare Fortnite X-Gamer. Ja, nå gikk Morgan også igjen. Ekle Morgan. Mikael? Nei, Mikael. Det er grupper. Å, halla, pedo. Pedofil. Hei, pedofil. Ja, jeg... Trove hadde den skittleste dryla navnet, bare sånn Trove, motherfucker! Ja, jeg vil ikke leste den her nå. Ja, men jeg skal faen leste den her på PlayStation. Peder, du pedo! Jeg vet ikke om jeg kan tørre å snakke med deg, Peder. Peder Sunden. Jeg vet bare at Mikael liker det søsteren din, Peder. Hva var det, Morgan? Morgan fikk et tismanfall. Nå har legget på drylen nedlastning her. Nei, du Mikael, jeg får shit rett, jeg er mann. Hva faen? Morgan holder på. Satan, jeg må det grisig, faen. Morgan, gå vekk. Ja, nå fikk jeg 300 ping etter jeg skulle laste den her, tror jeg.
jævlig trash. Men når jeg lastet ned show, så var jeg bare inne i lobbyen. Jeg kunne ikke starte noen games eller noen ting. Åja. Du kjører. Jeg må dessverre ta vekk nedtastningen, fordi jeg har 410 ping, legit instant. Og det er jævlig provoserende. Jeg må bare opp i luft om jeg ser ballongene. Ja, men helvete. Jeg har hashtag jævlig dreda på PlayStation. Ah, det er litt løt å si at jeg har dritnett. Det er bare at jeg laster ned som 15, ja, games nå. Hvem er han der hviter der sjøks gaming i boyen? Pedro er ikke til å spille G-Hold. Ja. Hva for faen startet et show, egentlig? Jeg har helt fucka nødt etter glasset denne troll. Jævlig trash. Å, herregud, han sjøks gamer jeg så taper. Jeg får kraftig tisme. Kan jeg ikke bare one-by-one av meg? Jeg kjenner ikke problemer hans, Jesus. Han har faen ut tisme. Åh, Crossbow, akkurat det jeg vil ha. Da ble du leiring, for nå ble du mutet av de. Satan. Jeg vet ikke hvordan jeg stopper den jævla installasjonen. Vent, hvis jeg gjør faen dette da. Jeg pleier å ha sånn 20 ping hvis alt går faen clean. Sånn, der kan jeg faen la slett og tro. Slett. Sorry, troll, my dude. Sånn, ja. Nå skal jeg ha bedre ping. Det er ja, jeg har 83 ping, det er ikke så bra faen. Men, bare faen. Mikael. Christ. Mikael har mutet deg. Mikael. Du tror meg. Faen, jeg fikk det litt bønn igjen. Trash. Jeg gleder meg sånn til vi får fiber, faen jævlig. Vi har sånn ekkelt ice stamp med sånne jævlig store... Vi har fiber. Ja, jeg vet det. Vi skal få det i blikk. Men vi har sånn jævlig store... Nei, vi har sånn ice stamp med sånn store internett-drit ut forbi. Andreas. Andreas, fiber sug i starten. Ja, I know. Det var som å spille et spil. Om det er faen rydig for... Det er den verste snipen jeg har. Åh, det er faen så real differ. Liger at det var en dude i huset min. Jævla gøy. Pick the fag boy. Pick the gøy. Nei vel. Åh faen. Åja, jeg kan bare ikke ha bare en neia, så jeg bruker det. Åja, faen. Nei! Nei! Jeg skulle sjekke noe, for jeg fikk en jævla kommentar. Jeg no-scoper en død, sånn headshot 225 damage. Jeg trodde det var bare en død, for jeg trodde han fyren seg no-scoper, sa han. Jeg trodde han faen killet han seg no-scoper, eller killet han seg, ja, han som jeg no-scoper killet han. Så jeg stod stille for å se hvem, ja, om jeg hadde fått ny kommentar, og så kom den fegen, ja, og så hittet han ikke headshot, det var jævlig trist, egentlig. AIDS. Faen, helvete. Mikael? Mikael? Jeg liker bare at ingen svarer deg.
Det er så slemme greier her. Blir du trigger nå, Peder? Ja, men jeg aner ikke hvordan jeg skal få meg ut av disse... Nei, men... Ja, men da får du deg ut, gutten min. Da må du få deg ut. Jeg prøver, ja, men jeg må... Jeg så han der Rita, da Shocks Game i skrevsen, og jeg fikk den no-scope. Igjen. Satans AIDS. Jeg fortsetter til å starte Trove på PC-en. Trove er faktisk en meme nå, helt ærlig. Trove faen driner. Kan forstå det, du har spilt ett minutt av sist spilt i dag. Jeg har faen spilt Trove i sånn 17 timer. Før, når jeg spilte på PC. Altid før, så spilte jeg Roblox hele dagene. Og hva er faen med at jeg har 421 i ping nå? Det skal faen ikke gå, sånn at det er. Jeg skal egentlig ikke ha 70 ping heller. Jeg skal ha sånn liksom 21 og sånn. Men av og til så er det bare... Åh, jeg er skuffet. Jeg er skuffet. Hva er det, Peder? Har du fått et asma? Jeg er skuffet. Jeg greide det. Morgan, nei, Morgan, ja faen. Ekle Morgan og Mikael som mute oss. Nei, skal jeg si det igjen, Peder? Jeg har faen mute oss. Nei, asj. Åh, faen. Du? Jeg har aldri likt Compact, men det var litt lykkelig. Hva er det her? Men du, Peder. Peder. Peder, fint. Faen. Peder. Peder. Faen. Hallo? Hallo? Mikael. Mikael, får Morgan døren ut av meg? Satan og lege, hva for faen har jeg 200 ping? Jeg skal ikke ha det, jeg skal ha sånn 20 ping. Fy faen, for en gay. Jeg trodde ikke at han er våpen. Jeg skal trolle han. Jeg er jævlig pist. Satan. Håper ikke noen kommer bak og bare flanker meg nå. Det var jævlig provisert det. Fader. Dette er provisert meg. Jeg var efter henne, faen. Jeg var FK, jeg som var efter henne. Krise ser på henne, driller. Hvis jeg tar han her, så får jeg lagt en kamp, og fikk han over det. Jævlig dirty. Nei, nå kom denne kommer bak meg og flanker meg, jeg hører han. Nei, faen!
Jeg har lært det for jeg nøyer meg med 4 liv da. Åh faen. I'm fucking out of here. Han her kommer til å tørre meg. Helt ærlig, han her tre her, den blir noe jævla spiderskinne. Jævla drit. Nå kan jeg ikke se om den er typ og sånn. Jævlig drit, jeg kan ikke komme opp den fitte guggen. Ja, han kommer til å ta meg. Helt ærlig, dette er jævlig creepy. Ok, nå er fighten en annen fag her. Ok, veldig bra aim her, Anne. Så. Det er noe metall, tydeligvis. Nei vel. Hvis jeg sniger meg her etter de minusene. Don't mind if I do. Please, ikke spot meg. Åh, faen. Ok, faen. Nå er jeg lucky as fuck, da. Christ. Jeg skal aldri prøve å pake den jævla treherden. Ja, det går tydelig sånn som ikke er det. Åh, faen. Bitch. Oi, sånn. Den gjør seg en måte. Jo, nei, det er jævlig triggerende. Friend request, if that. I can't see the XF though. Ah, for fun. Yeah, I'll be doing the fun. Trash. Jeg forlater ikke på Giant igjen, faen. Hallo? Faen, man er ikke sammen her, typisk starten. Jeg skal bygge meg et hus nå, jeg. Mikael, hvis du skal virkelig være mann, så får du Morgan døgnet mitt av meg. Ja. Hva er det da? Jævla dyrt da. Nei.
Lasse, mitt... Oi. Med nabo. Dag. Dag. Tror vi er litt ryla. Ja. Ja da. Nei, jeg er fekt nå, helt ærlig. Å, det der er... Jeg håper ingen så... Å faen, jeg tok han jo sånn jævlig trash. Mining er tøft. Ja, da. Chips jævlig druler. Nei, det er Minecraft. Ja då. Det är så bra att jag har politik kommer ta dig. Petition. Hva faen var den her, faen? Ingen tar min lama, da ble jeg jævlig pissed. Ja, du, Mikael, du gjør meg god på tråd. Og Mikael? Mikael, hvis du ikke hadde spilt med Hyperactive Master på tråd. Jeg liker at vi bare blir sånn kult. Hæ? Elve. Faen. Dryler den. Jeg vil kanskje en ting. Hæ? Jeg har brukt et par ganger. Ha fan at det minns mig. Fan. Jeg skal prøve negativ bullshit. Å faen. Ja da, jeg klarte det. Faen, så drøy det. Har du 11 hopp? Jeg aner ikke om jeg er bra, men litt mye. Jeg tror det er kvad. Helvete her. Nei, hva tid spilte du for meg? Åja faen, zombiene kom i 100, opp! Å fy faen! Han gjelder fucking
gratis. Ja. Meinst du den? Ich gehe fahren, ich hoffe, kann ich nicht mehr stehen. Ich gehe schon. Und du hast etwas streamen mehr. Und du hast etwas streamen mehr. Das hat mich sehr mehr geöffnet. Ich gebe online. Selber streamen. Ja, okay. Ja, YouTube fahren. Trove, det faller jag bygga på. Ja. Hä? Hos meg så står det at du også er offline. Hva bruker er det du mener da? That's retarded. Ja, det faen det. Men prøv å se om du får det til, faen. Very close. Okay, I don't mind. Hvem er det smil? Har ikke du meg bedre venn på PlayStation? Er du på PC uten noen, ass? Faen. Og du spiller på stretch i dag. Nei. Jeg føler stretch er ekkelt. Prøv å join meg da. Bare prøv, se om det faen går. Ja, ok. Jeg har ikke fått normalt gamet. Jeg finner ikke deg heller. Du er ikke på M-en på online. Hæ? Men jeg er ikke på offline eller online. Nei. Som match seg. Jeg har ikke SMG, jeg, faen. Det kan vi gå på. Jeg har ikke SMG, jeg. Han har veldig drit, jeg. Kan han ta selvmord? Han her, oh my. Oh my god, hva faen skjedde det? Det lager sånn jævla pikk, så bruker jeg sånn ekkel pumpkin-launcher. Han er ikke god, faen. Sånn.
Igjen. Å, jeg hører med meg nå. Ja. Men, om du synes litt var nice, eller? Ja, takk. Hallo. Hva var nice egentlig? Var det bra hus Peder hadde? Send bilde, Peder. The default dance is taking over the fucking world. Jeg har ikke talk, så det kan jeg glemme å trykke av det. Kos. Jeg føler at jeg er litt veim, altså, at du er på PC. Hva er på PC? Vil du høre noe rart? Jeg føler at jeg er litt veim. Åh, nei, jeg stemmer min neseritør da. Han er så lyse. Jeg ble depressed. Jævlig drit, altså, faen. Hadde ikke jeg med en stream, da? Ok, nå legg. Jeg har ikke prøvd i høye settings, så... Så 8 FPS. Veldig kos. Det var meg kvinn. Hvem er den andre viewerne egentlig? Hva er det smil? Jeg svarer ikke, han er mitt. Ja. Jeg kan ikke aim, jeg må skrunne grafikken min litt, bare slett. Og teammateen hans her. Han bare 260 om du gør. Åh, aimet mitt, ah! Fuck da. Ina, skal du ha crossbow? Ja, i grunn. Jeg har ingenting SMG, men jeg har fatt noen ting nesten. Ui! Ok, vet du hva, jeg må skru. Å nei, jeg fikk fuck opp landing. Nei, ikke sånn. Han og jeg er gitt. Halla, halla, pikko. Å, helvete! For et shot eller noe? Er det en der borte? Ja, det er en til Gameboy. Kløds en hest. Sander? Ja, Sander. Ytterst Sander. Faen. En hel rappe. Bye, have a great day. Nei! Jævla geise! Åh, jeg klarer å bale. Faen, da gjorde de meg low. Jeg
crap, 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 crap. I like it. Bye, have a great day. Bye, jeg hjelp. Jeg har 7 liv. Jeg ikke nok just stor hjelp. Faen, det var ikke lama. Hva det for noe? Det en campfire og ble jævlig glad. Og høve. Ja. Jeg fikk en campfire og det var jævlig druna. Jævlig. 20 FPS. Det ikke så. Jeg ikke i nærheten av noen engang. Nei, er det en dritt? Om du er på streamen. Jeg var litt redd for at du kunne se det. Nei, skal vi gå på Oakville, Playground da, så går vi også så. Venture. Jeg tror jeg har blitt streamsniper, I just say. Jeg tar noen zombier. Hjelp meg med tiltet nå, Dish. Oh, dude! Åh, jeg tok ut en sånn stor en med en person. Koselig. Kan du få litt på en person hvis du vil ha? Hmm? Jeg fikk en pig. Kom på. Kom ned her og farm. Ja, men jeg vurderer. Åh, jeg fighter noen fag. Bandasjer, bandasjer! Ja, jeg må bare fighte disse gay boys. Jeg er nesten full shield, jeg. Hvis jeg hører PC-spillere. Jeg fikk en. Kom igjen. God sek. Åh, heavy sniper! Ja! Han blasher. Du må komme bort her og få blasher. Ja, men jeg har team etter meg. Kom på her, det et medkit her også nå. Ja, men jeg har team etter meg, Magnus og meg. Kom, please. Hva ødelegger sp... Please, Magnus og meg. Kom nå, Magnus og meg. Ja, ja du, jeg er så på oss. Må vente litt. Jeg kan ikke vente, Mar. De er rett ut forbi. Om det du som ser på streamen, man. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke om det teller når jeg ikke har mobilen på. Jeg gikk aldri ut av streamen, da. Kan du si venner her? Åh, noen gikk forbi en lama. Kan du ta en lama med pickaxe? Nei, med crossbow. Nei. Skjønner det ikke funker. Her er det en slutt. Åja, Jonas er det som ser på. Jeg har to big shield-stryler. Det er han som sa at det var drit. Ja, de er litt lengre når jeg sier jeg er drit. Jeg har Applied ID Playground. Han er slett på deg. Nei. Eller er det bare på deg? Nå er det... Åh, så kommer bøyen og sier jeg er trash, det er litt løye. Nå bøye... Ja, bøye er jo faen helt ibryggelig.
to is da. Skal vi bare ta meg en big pot, eller? Ja, da. Jeg har to på meg. Det var disse treene som var tiltet der. Du, ikke angrepp i etter oss, nei. Hva faen? De oppe på øya? Jævlig trash, aim. Hukka, hukka. Ja, de ser ikke om dere utfyller meg. Du, jeg her, jeg her. Nei, det der jævlig ekkelt. Jeg får faen kreft. Headshot han henne. Ja, men det hjelper ikke når han der faen klarte å treffe meg. Ja, han skal pusha meg, men jeg driver jo. Men så mye faen ikke det. Så at han... Gikk ut av mat, så kødde meg. Åh, nei! Han har AIDS. Jesus Christ. Bare sliding down here, and let's go up, fuck this. Nei, jeg kommer, åh, det var han jeg møtte i lobbyen, det. Åh, jeg har en ballong, det kan vi gå på. Ok, kuben har fått down syndrom, da møtte vi det. Det fikk vi en nydelig gang. Fuck off me. Jævlig nigga. Nei! Faen! Ekle tre her, PS3. De faen timer, eller hva faen er det for meg? Det er litt løy at det er masse sånn kåge og bøye. Og så Jonas ligger på alt som skriver sånn drit, jo. Det er litt løy. Ja. Hva for løy? Det er litt komisk. Det er drit, jeg, når de sier ikke drit, fordi jeg vet at jeg er mye bedre enn det. Det er litt det at KG sier ikke drit, og da går du over streken. Når KG sier du drit, da går du faen over streken. Hva faen spiller med Playground for? I pølsa. Du krever alt for din spil. Jeg er jo på Snapchat, og jeg gir de faen stå og se på det du skal gjøre. Det er kreft. Det er liksom greit at folk sier du drit. At jeg drit, men når det KG som sier det, da går det faen over streken. KG liksom... Han trash. Men jeg kan ikke shit-talka på en stream for at det bare baner. Switch stream den annars. Ja. Jævla duels, da blir det køy. Åja, jeg kom på at man har 100 skilde. Ja. Ah, vet du hva, jeg tar den blå tekken den her, for den skal faen ikke du ha. Hvor? Hæ? Sa jeg noe? Jeg er ikke engang i nærheten av deg. Hvor du er henne? Du er faen i tiltet, sa han. Ja, jeg er ikke så langt. Jævla drit. I'm the Ginger Ramirez.
Ja vel. Hva du holder på med? Hvordan kan den siste bli ødelagt av det der? Jeg bygde faen en staircase under jævla faen. Sånn, da gikk det finally. Nei, hva da? Jeg pleiste faen en staircase under den siste som ble ødelagt. Det var jævlig irritert der, men det er det egentlig. Jeg trodde du ødela kisten hvis du faen... Jeg har 8 viewers, det er litt løye. Jeg trodde de faen ble ødelagt hvis du placer noe i det. Eller faen. Jeg trodde ikke du ble ødelagt hvis du placer noe under. Jævlig så spennende. Hvem er Reap Villa, Bruce? Det er faen, det er faen de kuleste navnet jeg kan si. Villa Bruce smaker jævla boss. Det smaker pikk. Hva er det du skal? Mor, ja. Nei, jeg kan ikke. Vel. Hvem er Reap Villa Boys? Ikke peilig. Han har i hvert fall mye navn, da. Helvete. Den jævla kontrolleren min har faen AIDS. Så du har det gøy der oppe. Hvor faen du er, jeg er jævlig redd. Du var sånn dritredd for at du skulle bare skyte deg rett i trynet mens du... Vent litt, jeg må bare se hvem som spør meg. Hva får jeg spille Fortnite? Fordi det er det sløye. Nei, hold kjeft, Kåge. Vil du bare så faen ikke gå? Jævla dildo. Du er i klokktaver, du, de golla. Boller, men jeg ikke klokt over, jeg har vært der. Din dildo. Og synk en SMG. Åh, jeg hører deg. Åh, jeg vet faen hvor du er. Åh, her er du. Ah, jævla dreta kontroll i bruken nå. Jeg vet ikke hvorfor, men når plutselig noen kommer nærmere meg, så begynner jeg å legge enda mer. Sikkert. Jeg kødde ikke. Ok, jeg må bare vente til laggen går over. Ok, jeg trodde det hadde fjernet delay, men tydeligvis ikke. Åh, autisme da. Nå går jeg frem i high graden, for jeg skal prøve. Oh my god, altså. Nei, vet du hva. Fuck det. Sånn, nei vel, jeg bare fucker på det. Jeg vet ikke, jeg fucker opp jævlig mye drit her. Nei, vet du hva, fuck deg. Om du har tatt av fall damage, bare lure. Ja. Vent litt, må bare sjekke noe. Nei, KG, hvordan kan du kalle Fortnite din drit når du sa faen spør deg hva deg? Ah, jævla gay! Hvorfor? Hallo, nei. Åh, kjørt deg! Jesus. Nå må du roe den lille... Oh my god, gi faen liksom. Helt ærlig, jeg får faen kraftig autisme. Jeg får faen Stian Lillegård. Sikker på du ikke har det fra før da? Nei, ikke god. Fuck off! Ok, jeg kan kjøpe. Ha, bitch. Hva er du sko med den triangelen? Hva er du prøvd å oppnå med den? Åh, hei gutten min. Hva faen skjer her, bro? Hva faen? Uff! Roblox er en uff. Du, når du kom sånn helt inn til meg, så finn. Åh, my god. To is! FPS'en er helt ned. Nei, fuck editing da. Jævla drittløy. Det er litt løy akkurat jeg skriver sånn og tar han. Oi.
DJ Tommy er ikke noe lagt seg. Han er mann. Vil best snakke drive. Du driver på den. Hva filmer du av? Jeg er kjempetavl nå, må. Ja da. Faen. Hva er jeg med? Fy, det er ikke så mye. Jævla da. Jeg hater det da glider deployed i det. Det pisser meg sånn legit da. Ja. Oh my god. Jeg står stille med vilje da. Pick igjen da. Oh my god. Vent litt, de skal bare gjøre noe leie. Men ikke selv på det. Du visste ikke hvor jeg var. Ja, du, jeg kan ikke engang edite. Nei, triggerne. Nå spiller jeg meg i hånd. Der ser du hvordan det skjer. Det er grunnen til at jeg spiller NoFill hos Playground her og til. Ligga kog, bara skriva sånt där, ja. Det är ett löje. Men så, du ser att jag respawnar då? Eller, det står jo der nærmest, jeg kommer ikke på det. Nå bare hiver jeg random COVID. Og så dør du av vandalering meg i helden, da skal jeg kalle deg for trash. Så skal jeg blokke deg. Why you? Men du? Likker du COVID? Jeg synes jeg ble drept av deg. Har du sett at det har kommet en ny update der i skid gjennom veggen? Hæ, hva faen det var? Hva da? Jeg gjør sånn ghost eye, den driter så... Åh, der klarte jeg det, valla. Nydelig, bror. Hvor er du henne? Et sted i verden. Ja, men jeg sverger hvor. Ikke jeg vel. Built-it. Built-it Bowers. Fader, da hadde jeg ditt for meg. Jævlig trøp. Dildo, mani. Diamond sword inne. Kenneth inne. Jeg på ti... Når du prøver double ramp rushing på combat for så ser det. Og det er jævlig triggerende. Liger at både på I og K ikke joiner pløkt.
Nei, fuck dette. Jeg har vært shit I dag. Wow, nå kommer du til å rushe meg når jeg gjør sånn dritlig DPS. Ja, du. Og så beiler du. Hvor faen beiler du? Jeg har vært trash hele dag. Edits og mine har bare gått til faen og eile fucking skide. Hva venter du at jeg skal gjøre når jeg har filmen 10 FPS? At du blir bedre. Slåss mot deg I close range. Ja. At jeg blir bedre, det ikke mitt. Det jo filmen, ingen skyld at jeg har tatt det. Det PC. Jeg får autisme av og til. Skal jeg ikke prøve noe løy? Don't mind if I do. Nei, jeg får kraftig AIDS. Jeg kan ikke hoppe. Ja, jeg vet du skyter på meg. Jeg fullt klar over det. Faen. Jesus Christ. Åh, det Kenneth. Åh, Twiz. Jeg har noen PC'en her. Kjøp deg ny da. Fy faen. Jeg hater denne Playstation for jævla dredd av framerate hvis jeg bygger litt for fort. Nei, KG. Jeg gidder faen ikke livet av en autist. Hvor faen du nå da? Jeg lagger. Nå du jævlig av åpne chest. Jeg lagger mer enn når jeg fighter. Mind if I go on musen tastatur? Roa kjølingen kage. Den kontrolleren jeg bruker går faen frem igjen og uten at jeg gjør noe. Jeg har hatt sånn... Jeg skal få ny neste uke en sånn gull. Jeg tror han kommer på tirsdag. Det litt løy at KG og Boy, eller KG kaller Fortnite for trash, og så spiller han det. Og jeg lobbyen også. Hæ? Nei. Jeg har begge to joiner. Ja, ikke bail da, jeg får faen kreft. Nei, jeg er I tilten. Ja, men jeg får faen autisme, for det at du gjemmer deg. Jeg har ikke peilen hvor du engang har hørt bare at du måtte skyte, men jeg vet ikke hvor. Hør nå. Hørte du det? Jeg har ikke bilen. Men chill. Ha, nei. Ah, ja, chill. Jeg kan ikke bilen. Hva fint er det gale med dette spillet? Nå kan jeg ja. Oh my god. Ja, jeg får autisme. Endelig faktisk. Jeg syker en rolig tilbake til taktikålen. Jeg klarer ikke å ha den der ekle combat-driden. Diamond Sword, han faen jævlig mann, KG.
Nei, ikke edit, nei, det så dårlig. Jeg fuck den der. Sånn. Kaller du på meg? Jeg vet ikke. Hvor du henne? Å faen, å helvete. Jeg har ikke match etter mobbing. Jeg bare holdt den der. Fuck off! Jævlig provoserende sånn den driten din. Fuck off! Jeg vet ikke engang hvor du ble av deg. Nei, det er bare bra det, gutten min. Du er unna her. Du er inne i bygget, du. Nei, det. Hva er bilen, ikke sant? Nei, jeg måtte reloada! Nei! Jeg har ny wood igjen. Jeg så deg ikke engang, jeg bare skjøyd. What a aim, motherfucker. Nei, så må jeg deploy. Faen helvete. Den er min. Jeg elsker dette ting nå. Det er jævlig løye. Jævlig kos, men av det så får jeg det faen ikke til. Jeg er ikke gale sist gang. Eller sist gang jeg... Hello, motherfucker. Du var så dritbra. Ok, jeg må prøve nå, ok. Vent litt, jeg skal prøve Builder Pro. Jeg skal helt ærlig prøve Builder Pro. Det kommer til faen å gå til helvete. Ok, så det er faen den driden. Fuck this shit, ok. Så jeg faen gjør sånn. Åh, faen! Jeg klarer litt Builder Pro, men det går til faen. Åja, faen. Han lyver. Jeg må bare... Fuck. Builder Pro. Builder Pro er jævlig trash. Sånn. Og så... Fuck det. Lyker litt at du bare kikker din. Så det er litt løy. Jeg er stor fan. Hallo fan, hallo. Hallo. Jeg er min siste fan. Hey Kåge, kan du live på? Jeg er under 1 FPS. Takk. Nå er jeg 4 FPS. Jeg var fil... Når alle var i lobbyen, så fikk jeg unna en på FB. Sorry. I'm getting autism. Jeg fikk finne unna en FPS når alle var... Ja da. Jeg kødde ikke, har jeg. Ok, jeg tror det er chill. Hvis du hadde sittet her, hadde du fått 8 citizen. Ok. Det er så kjempekoset. Jeg vet ikke hva shit jeg skal ha på, men... Jeg driller bare etter stridet her, jeg faen. Du er med en smil. Om du er mann. Sikker. Heilt sikker. Du har sagt at jeg er mann. På tid. Det er skummelt.
kommentarfeltet mitt for autisme. Nei, må ta på Playground Fill, eller så tar jeg deg og klemmer sånn at du har Play. Faen i helvete. Jeg skal rekke små dredunger. Helt aldri, de kom til å angre på at de ble født. Åh ja, jeg må... Jo, jeg må bare trykke ready med mus i tastaturen mitt, vent litt. Da spiller vi mot jævla PC-folk, men det driter ikke, de lette å spille mot. Sånn, der er vi på fill. Nå kobler det ut igjen. Nå kobler det inn i PC-en min. Faen. Jeg vil ha spammet som en hest! Jeg vurderer å blokke den, fordi at det forstørrer hele streamen. Helvete. Jo, du får faen lov, Kenneth. Du mann. Satan, boy. Fucking guy. Hallo? Helvete, Magna. Legg i hvert fall. Jeez, det her er grunn til jeg ikke spiller matches med flere. Kos. Kompis, bro. Hei. Ah, faen, jeg hadde kjent det her. Nei, jeg skal med skifte til 2. Nei, de får switche, eller så kan de ta til kjøptest. Switch TV, piece of shit is. Åh, vi lærte meg da blir KG joiner. Vet ikke. KG, man. Hvordan kan du få dårlig lært av KG? Skifel. Faen kraftig tusen. Wow. Nei, det er du den gikk til det der vikingset. Jeg med Edith er like sein som Eirik Dahlen. Han er faen trash. Han tror han kan Edith da, men egentlig er han jævlig dildo. Stian. Stian Ilga var på sen kveld, så holdt på Helene og spy. Stakkars Helene. Hun fikk omgå en skikkelig omgang. Skal vi bare switche til? Nei, se her dildommen i! Hva fyll er det den duven holder på med? Hva skinn er han? Han så skyt på meg! Han er default og så skyt på meg under pickaxe han. Åh, herregud. Nei, for faen, Stian Lillegård. Kom og se! Hogg den ned, hogg den ned. Jeg kommer, homo. Hei, hogg den. Kom og se på den duven her. Is Wednesday, my dude. Du, han bygde trapp! Åh, han klarer å bygge trapper. Han klarer faen å bygge trapper, det er Burgil. Det er verdens beste nifo. Ja, da. Åh, hva er det han skal gjøre? Åh, han klarte å plukke opp en tech. Faen. Åh, han klarte å hoppe. Han her er jævlig tøve. Nei! Hva er du smilt en autist? Han her er real default. Nei, hvor fitta, hvor er han nå, henne? Han er her nede, vel? Au, jeg trodde ikke med det. Ha ha ha!
Han bare sånn, NEI! Du ser han her. Jeg tror han fake, helt ærlig. Jeg prøver å være han. Ikke wannabe. Du vil være sånn som han. Ok, faen. Diamond Sword joiner skal vi live. Han er faen med han. Vi live. Hvorfor? Det er jo ikke livet de foste her. Bare liv, ok. Han er med han. Jeg må begynne å lære, nå er jeg i lobbyen med flere. Nei, men han er jævlig løyen. Bare, bare gjør det. Han er riktig å ha gjort det. Ok, skal vi... Jeg skal om livet. Jeg lever nå, jeg, ok? Ha det. Join du og jeg. Eller liv du og jeg. Man da, Mikael. Satan. Listen. Oh, fuck. Emmeliv. Nei, hvorfor? Åh, faen. Her er du. Åh, jeg trodde du... Ja. Ok, jeg tar på vanlig skåd til drill med. Hashis planen, gud. Jeg skal jo bare live, jeg. Hæ? Nei, hva for? Man! Ja, men det gjør ingenting. Vi skal kreve deg. Nei, jeg gidder ikke å spille meg. Hvor mye FPS hadde du hadde? KG. Jeg går fylle under 1. Mine smilk, KG. Mine smilk, KG. Oi, men du må danse. Åja, sorry. Du fyller under 1 FPS. Du, mine smilk. Jeg kan jo ikke, jeg livet har... NEI! Men... Man... Man... Faen hjelmete da. Jeg har bare heller cringy danser, det er jævlig trist. Ok, ha det. Jeg ble depressed, faen hjelmete. Allah, Allahu Akbar. Allah, jeg sprenger meg selv. Oppi helvete, Allah. Jeg sprenger meg selv. Is er så godt. Du, join meg. Join gruppen til meg og Mikael. Ja da, man, fan. Nei, det tar en evig tid. Helvetes, faen. Ja, det er faen det. Det er det som trigger meg, nesten. Det er faen helt ubrukelig. Jeg tror Morgan fikk... Ja, et anfall, så sånn at han livet. Mario spes ikke å piste med han. Helvete med rette balene, faen synder problemet. Nei, men du, Kenneth, du er rett på siden av en venn av meg, i klassen min, på Snapchatet. Hun heter Anna Sigrid, hun også bor i Tysvær. Eller, hun er der i helgene, men i ukedagen er hun på halsene. Driller. Så hun bor rett på siden av deg, hun bor bare sånn 5 minutter fra deg. Ok. Det gjorde heller ikke. Hahaha.
Mikael. Ja. Sånn at jeg er litt ekkel. Sånn at han er litt ekkel. Ja, det er det. Plutselig takk. Ja da. Nei, faen, nei, null views. Det er første dagen i dag jeg har... Nei, det er første gangen i dag jeg har null views. Helvetes faen, jeg var faen depressed, faen pissed. Jeg fikk nettopp 11 views, det er faen dryla. Jeg har nettopp startet kanalen, men så har jeg ikke så mange, eller startet. Jeg har hatt kanalen i sånn 5 år, men da postet jeg aldri videoer. Jeg postet bare sånn queen hella cringe fuckboys videoer. Ja, å herregud. Jeez. Jeg hører det på dialekten din. Nei, det er du ikke. Du, man. Hva var det, Mikael? Det ble jeg også. Jeg har faktisk vondt i ørene. Jeg har øresus. Det er litt kos å ha det da, ikke sant? Ja. Tenk de sa tinnitus. Morfaren min og faren min har det. Jeg lurer på hvordan det er. Helvete, du bare hører en jævla pipel i det hele tiden. Du, om du har... Hold faen! Eller ble det ikke bare gamle folk som får det? Jeg tror morfaren min fikk når han jobbet på verkstedet, da faren min han jobbet i Norskjøen, så var det en sånn svære, jeg vet ikke hva det var sånn svært røy som datt rett ned i bakken, og så lagt en jævlig dryler smell ut, og så fikk han tidligere, så bare sånn helvede meg ned. Helvete! Og du var full eller noe da? Å, faen. Det var ikke kosen. Ja. Det er ikke litt drit av det. Da hadde jeg ikke sett. Liger dere best da, med Calamari eller Gifte Calamari? Jeg heter Nikolai. Hei, mitt navn er Jens Stoltenberg. Jeg er ikke gay at all. Nei, disse her har faen en kraftig AIDS. AIDS partition. AIDS partition. Revive meg! Du har faen kreft! Revive meg! 8! 8!
Oh my god, du fan man, Diamond Sword. Jeg har hørt at du har spilt et Minecraft, det kos. Takk for alt lute, veldig kos. Åh, takk Diamond Sword. Ja, men Double Barrel Legendary mye bedre. Så fuck deg. Jeg har fått some game og shotgun ammo I pølsen. Jeg har null shotgun ammo og null ammo I pølsen. Ja, men det homse her. Pølsen syns meg I dildo. Faen. Hva var det med noen kumla? Jo, du kan jo, dine haugesynder. Come on, fatass. Han der faen ekkel. Så står du der faen hyl opp, din muslim. Oh, I'm really sure about that. Han bare sånn, why you? Why you doing me? Han har AIDS på tissen. Han fikk sikkert kraftig flashback også. Ok, faen. Fan. Jeg kunne drylt gamle hjemme og kanskje av folk her, faen, hjelp, mener jeg. Kurva! Meg og Mikael skal på sånn retarder gamle hjemme, og så skal vi danse folk her. Og så bare sånn... Laksel, om han heter faen Laksel. Ok, kos. Det der var bare pedo. Du pedo.
pedo, pedofile. Bye, have a great day. Lucky to get out of this maze. Huh? Kose. Det hørtes veldig kose. Var det faen folk der, ja? Det så jeg ikke. Ha, nei, det var så svart, det. Svart, den går fitta. Kos. Nei, den skittende lille neger. Jeg vet det. Jeg vet alt, gutten min. Jeg er veldig kvit. Jeg er kvitere enn fødene til Mikael. Da kan jeg ikke være det, da. Du er kvitere. Nei, du er brunere enn en bæsj. Det ga faen ikke mening. Det, jeg er så brun når jeg går ut i mørket, så tror folk at de bare ser øyer og en munn. Når det er helt mørkt, så er det bare noen hvite ting som ruller rundt. Jeg har en sånn kold slatt, så det bare, det høres ut som noen har røykt hasj i 5 år. Men så er det bare meg. Men når du har astma, sånn, så får du sånn jævla kold slatt, og helvete. Det er faen det. Satan. Jeg får kraftig nudis. Satan. Om du er sjakalsmann, da. Det var veldig godt å høre, gutten min. Ja. Utlendingsjævel. Så ser det litt løgn om spillene har rut og skip uten. Er ikke det spillet som spiller trash? Sikker. Er det? Koss. Det hadde vært veldig koset. Hæ? Om du ikke heter dildosverd? Koselig. 360 er not gay og booga hooga. Og du spiller på mus og tastatur, Diamond. Du er ekkel på musetastatur.
Kos. Bananaskletter. I got 2 viewers. Han där var det som spelade. Fred. Lika att det bara blev helt stille och han satt sög. Helt still stämning. Tweez. Det är liten, det har också så grej ut. Det har också så det har blivit... Det har också så det har blivit kidnappat i 15 år efter att kommit ut och bara sån... Alla de ser på Paradise Hotel och Ex on the Beach så fan gärna dö. Gärna, ja. Gärna dö. De är fan zombierna och nöje. De är ju lika dum i huvudet. Jag har ändå fett 2 viewers. Jag vet inte. För det är Kenneth lika dum i huvudet som det. Kenneth intresserar sig väldigt mycket om sådana grejer. Det är bara Kenneth. På sida. Ja. Det är no pedo and no homo. At the same time. Koselig. Kos. Let's fuck off. Transylvania. Så sa du faktiskt Steve Hawkins. Och bara sa han... Jag vet inte fan ej. Jag tror det är virgin. Alltså han är bara sån... Mamma, spela en kappa! Han är kanske så trygg så tog. Drygt så du är fan äckel! Vi snackade en syn och så fan hette CP. Stackars du sa det! Det är en fett meme! Det är lite löje att plaga så folk sa att du har det så bara blir det bara såhär. Alla sidor man blir mobbad sån som ADHD. Emma i natten skrev sån alla barn med han namn inte att Emma i natten. För han likte att spela kort på söndagar. Det är lite nöje. PlayStation i där CP. Han har fan Steve Hawkins. Ja, vad gay shit med spelar mot en hög med retard och PC-spelare. Jag får fan kolsanfallet på det högsta.
dere. Ikke mobb regnskogen, så kommer Siv Jens og tar deg. Du spiller ikke med kontroller, en homo. Du gjorde ikke denne matchen da. Nei. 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 Det står jo at du er på musetastatur og din slimpelse. Nei. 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 Jeg så på sensen din og alt at du var på PC. Hvem ass? You spin me right round, baby, right down. Du, Mikael, se for deg en snabel bare sånn. You spin me right round, baby, right round. Synes du den var kos? Hva heter han? Hvordan skrives det? You spin me right round, baby, right round. Du. To eipølser, to salamier. Hashtag Abdullah salami. Og så har jeg en ting til. Hva hadde du sagt, Mikael, hvis du hadde møtt noen som heter Rasmit in my asshole? Det hørtes kjempekose. You are fucking damn ekkel. Jeg har sikkert prøvd å reloade denne grå pistolen sånn 15 ganger, og han vil ikke reloade, altså. Ja, jeg hadde aldri likt å skape der uansett, det provoserte meg. Kontrolleren min er jævlig trash. Åja, gutten min. Oi, sånn. Somebody is mad. Det var jævlig trash at jeg tok den. Ah!
jævla gøy. Jeg tok han som tok deg, det kjenne. Til dommer ni. Nei. What's that? It's my new fidget spinner. Did someone say dick spinner? Nobody said that. My God. You spin me diamonds right round. Du, det litt løy at DJ Tommy spiller hele dagen med fucking trash. Ja, og det er litt løy at han har veldig stort skjegg, og jeg kaller han for julenissen. Han kom for tidlig, det er faen ikke desember, det er noe jævla nisse. Han er nisse slash abikatt. Og så sier han sånn, søk på Tormere Grisanger på YouTube. For å følge med når meg og Renate skal teste energidrik. Gå vekk, Renate! Den skal jeg prøve! Og så bare Stian Lillegård da. Nå har jeg laget tomatsuppe til meg selv, og nå skal jeg ha tomatsuppe. Og nå skal jeg kose meg med tomatsuppe, og nå skal jeg ha tomatsuppe. Han sier liksom... Men vet, det høres koset at jeg skal ha tomatsuppe, men han trenger faen ikke å si det sånn 100 helvende med ganger. Men da er faen hjerneverst at han skal faen ha tomatsuppe. Ingen fett bryr seg at han faen har diaré opp i denne suppe og kalt det for tomatsuppe. Håper han ser på streamen, faen. Håper du. Så nå får han høre hva han egentlig er. Han er jo en tyst med kraftig apekassen. Han er jævlig flink til å trene. Satan. Round. I'm getting fucking pissed. Lego har alltid vært tøft. Jeg vil ikke ta på playground fordi det er jævla ekkelt. Nei, det er du ikke, gutten min. Det er bare at playground er faen Stian Lillegård. Og nå Stian Lille. Og du så Stian Lille gå sitt bilde når han var på scenen kveld. Han stod på siden av Helene og Stian. Mikael, jeg sendte det de på Snap. Så er den å sende i bildene her, han er. Er alle de bildene her en such a fucking meme? Nå har jeg laget tomatsuppe til meg selv. Jeg kan kanskje spamme deg litt med det jævlig lengre bildet.
Ok. Du kommer til å få AIDS på testen av disse bildene. Jeg holder faen på å forlate kroppen. Det er så jævlig løgne bilder. Satan. Du er sjalsk. Har du sett på alle bildene? Bilden, Mikael. Helse gilt. Bra stand på tisken. Ser du bildene nå? Se bildene da, gutten min. Ja, den er trash. Nei. Ja. Nei. Jeg liker at jeg har 130... Jeg liker at jeg har 133 mer kills enn jeg har en match, synes jeg. Og du ser bildene nå. Oi faen. Helvete meg. Mikael. Helvete de dryler. Every fucking picture is such a fucking meme. No shit, jeg sa det ble en helvete med spam. Det går det for faen til krampen. Å, jævlig! Ja, det er de filte faen. Å, jeg elsker de som får noen filtene. Hva for et bilde? Knytla deg alle sammen. Da.
i gorilla-videoen. Ja, helvete, for hva jeg må drite av? For hva jeg må drite av? Jeg har null viewers nå, det er jævlig tryggende. Jeg tror jeg stikker klokka 12, jeg. Da tar jeg en rolig sig. Skal du bolte opp alle? Ja, jeg skal gjøre det. Jeg skal bare fuck opp den lille dreddungen i Fortnite, så skal jeg faen gjøre det. Åh, motherfucking bitch, jeg som hadde fucking bitch. Ja. Ligger en flokk på så skinnet kom i morgen. Han er om 5 dager. Er det bra spill du spiller, eller er det trashy? Det klokker er trashy. Bra meat in my asshole, jeg kommer ikke. Og ja, det kringkast jo jeg. Ok. Ha det stream.